Vi er der i åpenbaringen, det 19. kapittel, ikke sant? Og vi leste sammen sist de første 9 versene av det kapitlet, og kom litt inn på det med lammets bryllup, og hans brud har gjort seg rede. Og det er henne gitt å kle seg i rent og skinnende fint lin, for det fine lin er de helliges rettferdige gjerninger. Det er 7-8 verset. Og han sier til meg, skriv, salige er de som er innbudt til lammets bryllups nadvær. Og han sier til meg, dette er Guds sanne ord. Og jeg falt ned hans føtter for å tilbede ham. Vi skal bare ta det derfra. Dette med bruden, vi var litt inne på det sist. Hvem er det som er bruden? Så lammet, vet vi. Alle er enige om at det er Jesus som er brudkommen. Og vi tok flere skriftsteder frem fra Bibelen som beviser nettopp det. Så det er det ingen tvil om, at det er Jesus som er brudkommen. Det som der er litt tvil om, og som der er uenighet om, det er hvem er bruden. Og som jeg var inne på sist, så tror jeg ikke, som en del tror, at det er Israel som er bruden. Det er Israel som nasjon er ikke bruden. Men at det er Israels folk som er blant dem, som er brudesjeler, som er frelst på samme måte som oss. Det tror jeg på, men at Israel som nasjon, fordi du er født av en jødisk kvinne, så er du bruden, det er det ikke. Det var i Det gamle testamentet, men som jeg siterte sist fra mange steder, ikke minst Hoseas 2. kapittel og 2. verset, at Herren skilte seg fra dem, for hun er ikke min hustru, sier Herren. Og så taler han om at han skal opprette i Jeremias 31 en ny pakt som danner grunnlaget for den første pakt, sier han, som jeg hadde med dem gjennom loven, den brøt de, og nå kommer det en ny pakt, og den nye pakten, det er Jesus Kristus, det vet vi, og vi var litt inn på det. Og så er det bare det at Jesu brud, som vi ser den fremstilt i Bibelen, den er alle stammer, tunger, ett og folk, den er fra hele verden, det er en sammensatt brud av alle mulige jordiske slekter. Men så er det som vi leser her, at Herren bereder sin brud. Og der står her at hans brud har gjort seg rede, og det er henne gitt å kle seg. Så har du altså disse to sidene ved det, at bruden har gjort seg rede, men samtidig så er det at det er henne gitt å kle seg. Så finner vi dette her, den tosidigheten i det, at mens Herren har gjort henne rede, så er det også henne gitt å kle seg. Man kan nesten si at det er to typer klær. Og det leste jeg når jeg stod opp i ordforklaringen, at i Israel så er det hovedsakelig to klær. Det er jo også det egentlig i Norge, at det er undertøy og yttertøy. Men at det er disse to typer klær, det ene er innerkjortelen, sånn hadde presten det også, som sto der fremfor Herren i presteklær, og det er veldig mye symbolsk med det. Hele tabernaklet, men også prestetjenesten og klærne er symbolsk. Men presten hadde en innerkjortel som skulle være lin, og så hadde han sin ytterkjortel. Den innerkjortelen ble kalt tunika, og den ytre som var mer løssittende, den ble kalt toga. Så disse to, den indre, la meg si det sånn, hvis du sammenligner det med frelsen og de klærne som vi har som er frelste, så er det en innerkjortel, det er et indre verk som Gud har gjort. Det er tildelt som en overføring av rettferdighet, som jeg var inne på når jeg talte om rettferdighet i vennelse av de bibeltimene for dere som var der. Så talte jeg om den to sider ved rettferdigheten. Det ene den tildelte, og det andre den tilegnede. Den tildelte, det er den som du får ved at Herren sier at nå skal jeg ta din synd, så får du min rettferdighet. Jeg tar din dom, så får du min frihet. Altså det er denne byttehandelen som ser på den måten. At vi finner det for eksempel i Åpenbaringen 22, så står det der jo i det 14. verset. Salig er de som tvetter sine kjortler, så de vil få rett til livsens tre og gjennom portene komme inn i staden. Denne tvettingen av kjortlen, den er i lammets blod. Det er bare Jesu blod som kan tvette våre klær, som kan tvette våre klær, så de blir rene, så de blir hvite. Tilsynelatende motsettende, at noe blir hvitt ved å tvettes i blod. Men sånn er det.
Fordi at det å være tvettet i Jesu blod, det ikke bare blodet fra korset, men han sier at dere alt rene på grunn av det ord som jeg har talt. Renselsen ligger i det blodet, den livsstrømmen som renner til oss gjennom ordet. Hvis man ikke får tag i livet i ordet, så har man ikke fått tag i ordet. Hvis det bare bokstaven, så ikke det ordet. Bokstaven, den slår ihjel. Men ånden, den gjør levende. Det kun livsånden i ordet som kan rense oss. Og derfor så det to sider ved det. Og så kan du si, jeg satt her og slo opp akkurat det som vi leser i forbindelse med bruden som Isak fikk, vet du, Rebekka. Så står det om henne at hun møtte jo Abrahams tjener, som de fleste tenker er Eliezer, men det står det ikke, det egentlig noen navn på han da. Men da er det at han gir denne bruden. Hun er utvalgt til å være bruden, og det som gjør henne til brud, det er at hun tar imot ordet. Hun tar imot ordet ifra Herrens tjener, og hun omsetter det. Han sier, det skal du gjøre, og det skal du gjøre. Og så sier han at det var det tegnet som han hadde gitt, Herren hadde gitt ham, at når du treffer den kvinnen, og hun gjør det som du her ber henne gjøre, hun tilbyr å vanne kamelen, gi dem vann, hun tilbyr det og tilbyr det, da er det hun. Hun har tatt imot åpenbarelsen i ordet, og så føres det ned til vannet med en gang. Det første hun gjør etter å ha tatt imot ordet, er at hun går ned i vannet og fyller sine krukker med vann, og så er det hele i gang. Men når det er skjedd, så vet vi at Abrahams tjener, han gir henne mange forskjellige ting. Så sier han at han gir henne en gullring og to armbånd og forskjellige smykker som hun lar rundt halsen, rundt armer og rundt føttene. Og så er det at han gir henne enda mer, hva står det her i 1. Mosebok 24. kapittel og 3 og 15. verset, så står det at tjeneren tok frem sølvsmykker og gullsmykker og klær og ga Rebekka. Det var ikke klærne som i utgangsbordet gjorde henne til bruden, men ved at hun hadde tatt imot brudekallet og brudebudskapet, så var det helt naturlig at hun også tok imot de klær som harmoniserte henne i det indre som nå skjedde i henne, at hun nå hadde lagt inn i seg det kallet som Abraham hadde sendt om en sønn til Isak, så er det at hun ønsker å være smykket og utstyrt og kledd, slik at hun stod hånd i hanske til det kallet som hun hadde. Og det er det som ligger i en brudesjel, det er det som du finner i salme 45 også, når der står det, vet du, mitt hjerte strømmer over med livlig tale, min sang ører min konge, min tunge er en hurtigskriver og skriffel, så står det der, du er den fagreste blant menneskenes barn. Taler her om brud og brudgom. Så står det om Jesus i det 8. verset, du elsket rettferd og hatet ugudelighet, derfor har Gud din Gud salvet deg med gledens olje fremfor dine medbrødre. Så vet vi at dette er Jesus, for det står jo nettopp omtalt om ham i Hebreerbrevet 1. kapittel, akkurat et sitat fra dette verset. Så finner vi her bruden da, i det 14. verset, så står det, såre herlig er kongedatteren der inne, hennes kledning er gjennomvirket med gull, i stukne klær ledes hun frem til kongen, jomfruer, hennes venninner følger henne, de fører inn til deg, og du ledes frem med fryd og jubel og går inn i kongens slott. Så her taler han altså om bruden, at såre herlig er kongedatteren reine bruden. Hennes klenning er gjennomvirket med gull. Det i stukne klær ledes hun frem. Hva er stukne klær? Det er, jeg vet ikke om det står i de nyere oversettelsene, men stukne klær, det betyr at nåla har gått frem og tilbake. Nåla har lagt inn border og tråder som smykker ut klærne. Men det er klart at det koster noe å bli stukket av nåla, hvis du tenker på, for dette er ikke bare en timelig bilde med en kjole hun bare utenpå, men det er de klærne, det er henne gitt å kle seg. Og for å få de klærne, så må man også under de som smerter. Det smerter å få dem, det smerter å få den drakten, den fine skruden, som er bryllupsklærne til Jesu Kristi brude. Og her er det altså at vi finner en indre klenning, som er den vi får renset i Jesu blod. Så finner vi at så mange, Galaterbrevet 2, 27 sier, så mange, ikke flere, ikke færre, men så mange,
som døpt til Kristus, har ikledd seg Kristus. Det hører meg til frelsen. Dåpen er en del av, dåpen er ikke en del av helliggjørelsen, dåpen er en del av frelsen. Og i dåpen, vi synger en sang i dåpen jeg klenningen fikk, nå er det en sannhet med litt modifikasjoner som vi ikke skal komme inn på her da. Men Elin Skåndal mente det sikkert bra da hun sang denne sangen som vi synger av og til, i sangboka vår, men la meg si det så, at den som er døpt til Kristus, har ikledd seg Kristus. Det kan oversettes selvsagt sånn, men i den idiomatiske forståelsen av det, så ligger det også at den som er døpt til Kristus, har på forhånd ikledd seg Kristus. Det er ikke slik at ved å dukkes under i vann, så blir du ikledd Kristus. Men det er slik at ved at du har iklett deg i din ånd Kristus, så ønsker du å gjøre det første tegnet på at han er blitt Herre. Og det er dåpen som er det første tegnet på at Jesus er Herre. Visst, for Jesus sier at hvorfor kaller jeg meg Herre, Herre, og gjør ikke det jeg sier? Så hvis du sa til meg, Torken, nå skal du være min Herre. Ja, kan jeg regne med det? Ja, det kan du regne med. Ja, hvordan? Ja, så vil jeg si, ja, da vil jeg sette deg på prøve. Da vil jeg gi deg den første befaling som jeg vil gi deg. Og hvis du da gjør det, så begynner jeg å skjønne, ja, da er jeg blitt din Herre. Når et menneske kommer og sier til Jesus at du er min Herre, så sier han, da skal jeg gi deg min første befaling, bli døpt i mitt navn. Hvis du da sier nei, ja, da er han altså ikke din Herre. Det er det absolutt første befaling du finner til den som har valgt å tatt imot Jesus som Herre, det er å bli døpt inn i hans navn. Det er den første. Og det er jo en underbar ting. Men det er det at den ytre klenning må da, det er henne gitt å kle seg i det rene hvite lin, som er de helliges rettferdige gjerninger, så er det klart at det ytre i våre handlinger og våre gjerninger må stå i stil til det indre. Det som skjedde i vårt indre, det er et rettferdiggjørelsens verk av ånden. Frelsen, det er at du blir rettferdiggjort, og det betyr rett og slett to ting. Hvis du slår opp ordet rettferdiggjort i grunnteksten, så betyr det oversettes på to måter. Det ene er gjort ferdig på en rett måte, og det andre, det er at du er erklært rettferdig. Du er erklært rettferdig. At dommeren sier til deg, du er erklært rettferdig. Ja, men jeg har jo gjort det og det. Ja, men det er allikevel å si at du er erklært rettferdig. Fordi at din synd er sonet, og din gjeld er betalt, og så videre, så du er erklært rettferdig. Det er ikke noe du får på avbetaling, men du får det cash kontant, erklært der og da rettferdig. Men det er også å bli gjort ferdig på en rett måte. Derfor så må du si at de klærne som bruden klær seg for å være Jesu brud, der må den ytre klenningen stå i stil til den indre. Det er ikke slik at den indre, det er noe som Jesus har prestert, og det ytre er noe du har prestert. Også i det ytre, så er det som det står, det er henne gitt å kle seg. Hva betyr det at det er gitt henne? Det betyr at bryllupskledningen, det må jo da være en gave. Men så er det bare det at denne gaven er noe du må ta imot. Og det er der som våre rettferdige gjerninger gjør, det er at troen kommer av forkynnelsen. Og når troen skapes, så sier det, det vil jeg ha, det vil jeg ta imot, det vil jeg være ikledd, jeg vil avkle det for å kunne iklemme det. Så dette ligger også på et lydighetsplan, selvsagt, så gjør det det. Så hans brud har gjort seg rede. Jeg tror at bryllupsklenningen, når vi skal da stå der i det himmelske, altså her på jorden, så kan du si menneskene, de kan se våre gode gjerninger, og så prise vår himmelske fader, sier Jesus i bergprekenen. Han taler om at vi skal elske våre fiender, og vi skal gjøre vel imot de som forfølger oss, og vi skal be for de som hater oss, og alt dette. Så sier han, for at dere kan bli deres himmelske faders barn. For så er det at dere, sier han, skal være hellig, like som jeg er hellig. Dette skal ikke brodere ut i det vi og det breie, men det er bare det å si at all hellighet må være noe som hentes ut av ordet. Hva er det så? Hellige dem. Hva er det Jesus sier i Johannes 17, når han ber seg opp på spørsmålet? Hellige dem i sannheten. Ditt ord er sannhet. Så alt dette fiksfakseri som de religiøse finner på, har altså ingenting med hellighet å gjøre. Deres munker og nonneklær og deres prestekjoler og hva det skal, alle deres border og alle deres liturgiske klenninger har ingenting med noe som har med brudeklær eller noe som har med hellighet å gjøre. Det har
med en hellighet som ikke er I ordet, men som hentet fra Vatikanet. Jeg må jo si at det kom ikke som noe sjokk på meg på mandag I går, ja, da nyheten sprakk at Ulf Ekman har konvertert til den katolske kirke. Han har regelrett gått tilbake og gått inn som fullverdig medlem av den katolske kirke, og det flere telefoner som har vært til meg da, så sier jeg at dette kom ikke som noe sjokk på oss, dette har du profetert om, sa de I mange år. Det har jeg sagt direkte, med navnsnevnelse Ulf Ekman kommer til å gå tilbake og bli et medlem av den katolske kirke. Og det det som har skjedd nå, og jeg hørte hans tale til sin egen forsamling I Livets Ord I Uppsala, hvor han redegjør for sitt standpunkt, og jeg hørte også det et lite snappintervju med han i svensk TV, hvor de spør han direkte, du gått over og sånn og sånn? Ja, det var han gjort. Og redegjør for det at han var nå en del av deres kollegium og så videre, og har blitt antatt, og han hadde møtt sånn en fenomenal broderlighet og kjærlighet innesluttet I dette her. Og så spør intervjueren, det betyr altså at du kommer til nå å begynne å døpe barn? Ja, det gjør jeg, sier han. Så du kan tenke, og så kan man sjokkeres, jeg ikke noe sjokkert over sånt, denne ånden her, den lagt der I hele tiden, men det som kommer til å skje, og som kommer til å skape mange ting som folk kommer til å etter hvert demre for dem, for denne mannen har sådd sin ugras I akeren. Han har sådd ugras I pinseakeren ved å tale I de største pinsemenigheter og mange andre. Han har talt på Hedemarktoppen I landstekkende stevner flere ganger. Han har talt I evangeliesentrenes landsmøter på Østerbo. Han har talt I Maranatas landsmøte I landstevne. I Selion han har talt I de frie venners landstevne. Han har talt I Åge Ålesjærs camp meeting I Oslo. Gjennom mange år har han vært hovedtaler, og gjennom det har han sådd en sæd. Og den dagen som ganske snart når denne sæden vokser opp, så det ikke en av disse tafatte, åndsfattige pinsevennene I Norge som har en ting å stille opp imot den seden som så. De har ikke en eneste finger til å luke det ut, for de har selv valgfartet til Rom, og de har selv invitert sine katolske patere til å tale I møtene, så dette går hånd I handske med det, men nå kommer det ikke bare til å bli sånn små opplevelser av det, men dette kommer nå til å så rive med seg et ras, en ras og en tsunami av bevegelse som kommer til å gå inn og mange, dette en smitteeffekt og dette kommer til å se den ene predikanten etter den andre kommer til å gå I kjølvann av dette for det det som ligger I tiden disse ugjenfødte predikantene som har poppet opp både her og der I livets ord og mange andre sammenhenger disse ugjenfødte predikantene og pastorene, og ikke bare ugjenfødte men det tungetaler som ikke åndstøpt det tungetaler som ikke døpt I den hellige ånd, men det døpt I løgnen som dette har jeg profetert om de siste 30 årene, og jeg har gått ut I aviser og tidsskrifter I vårt eget blad og mange, dette det som skjer I dag og det ganske forstemmende å legge merke til det som bryllupsklærne når vi en gang står I det himmelske, det tror jeg herlighet. Det ikke kjoler og bukser og dresser og smoking. Det er den herlighetssyn, dette har dere hørt mange ganger, så jeg bare sier det nærmest for de som hører se det også. Hør nå her at det Adam og Eva var kledd I. Evas brudekjole, det var lyset rundt henne. Adams bryllupsdress, det var lyset rundt henne. Han hadde et lys som annen lyspære som jeg har skruet på, og når det lyset sterkt, så ser du ikke lampa engang, derfor så ble det ikke vare at de var nakne. De så ikke på hverandre som kjønnsobjekter I det hele tatt. De så på hverandre som Guds mann og kvinne, og det skinte og det strålte rundt omkring dem. Når da synden kom, og Satan kom inn med sin vranglære, da skrudde det av en bryter, og da slokna det, og da så de at de var nakne. Og så det at de iler av sted, og Eva tar imot en ny bryllupskjole, som da fikenbladet. Men det kan jeg I hvert fall si med full forvisning, at Jesus kommer aldri noen gang til å gifte seg med en brud som innhyllet I fikenblad. Enten hun har fått av presten, eller av Ulf Ekman, eller hvem hun måtte ha fått av. Hun kommer aldri til å få noen fikenblad I himmelen som hun har fått på grunn av ulydighet mot ordet. For det som gjorde at Eva fikk en ny brudekjole, det var ulydighet mot ordet. Og Jesus kommer aldri til å ha en brud som I nærheten av en sånn tanke.
Jeg tror at bryllupsgreiningen er det som vi leser om i 1. Korinther 15, selvsagt vi har vært inne på mange ganger, bare fort og fort si det, at han sier at således er det med de dødes oppstandelse, sier Paulus, således er det med de dødes oppstandelse, det sås i vannære, det oppstår i sikina, det sås i forgjengelighet, det oppstår i uforgjengelighet. Han sier på samme måte som du legger forskjellige frø i jorda, det er ulike frø, så vokser det opp etter det slag som ble sådd. Du kan ikke så bygg og få opp havre, eller så ugras og få opp vete. Er det sådd som vete, så så det opp som vete. Så sier han at det er som legemen, det er som solen og månen og stjernene. Sånn er det med de dødes oppstandelse. Så sier han at de kommer til å stå opp i sekina. En glans av solen, en annen månen, en tredje stjernen. Endå sier at den stjernene skiller seg fra hverandre glans. Slik, sier han, er det med de dødes oppstandelse. Det blir en forskjellig herlighet, alt ettersom i hvilken grad at Kristuslivet har blitt tatt inn i oss, og vi har avkledd det gamle. Kristuslivet kan ikke kles utenpå de gamle pjallene. Det må avklede noe for å ikledes noe, og det er det som skaper brudeklærne, og som kommer til å skape forskjellen. Det er det som Paulus skriver i 2. Korinther 5. kapittel, han skriver at vi skal ikledes med vår bolig fra himmelen. Denne boligen er ikke et hus som skal kres over huet på oss, men det er en sjekina, det er en herlighet som kommer til å skille det ene fra det andre, for da skal vi ikke lenger kjenne hverandre etter kjødet, men etter ånden. Det som ble vårt kjennskap, det ble den herlighet som vi har. Du kan kjenne forskjellen, og det kan vi allerede her kjenne, kan vi ikke det? Vi kan møte hverandre og kjenne noen har en større en større styrke, noen har en sterkere atmosfære og så videre. Ikke fordi vi ikke alle sammen er kristne, men noen har en større en større atmosfære rundt seg, så en kraftigere åndelig aura i sin nerve. Så sånn er nå det. Nå tenkte jeg på noen vers som jeg satt og skrev ned her. Det ene er fra Filippenserbrev 2, og vers 12-13, og jeg satte ned på arket, så jeg slipper å blade for mye. Og der står det, derfor mine elskede, liksom dere alltid har vært lydige. Liksom dere alltid har vært lydige. Dette har med lydighet å gjøre. Så sier han, ettersom det alltid har vært lydige, så arbeid, ikke bare i mitt nærvær, men nå meget mer i mitt fravær på eders frelse med frykt og beven. For Gud er den som virker i dere, både å ville og virke til hans velbehag. Ser du? Han sier at det er greit nok at dere er hellige, sier Paulus, når jeg er til stede, men nå må dere arbeide på deres frelse med frykt og beven. Også når jeg er fraværende. Så det er ikke bare oppføre deg pent når predikanten er der på møte, men han sier enda mer i mitt fravær, for det skal ikke bli min brud, ikke sant, underforstått, men det skal være Jesu brud. Så han sier, ettersom dere alltid har vært lydige, så arbeid enda mer på deres frelse med frykt og beven. Så ser vi at arbeidet på frelsen, det er henne gitt å kle seg i det rene, hvite, fine line, som er de helliges rettferdige gjerninger, sier åpenbaring, så er dette har med lydighet, og det har med et arbeid å gjøre. Arbeid å gjøre, arbeidet på vår frelse. Og hva er det for noe? Er det gjerningsreligion? Nei, det har ingenting med gjerningsreligion å gjøre, men det har med søkereligion å gjøre. Det har med søken, en søkende tro, med hengivenhet, med å granske i ordet be, gå i møtene, lytte til forkynnelse, både i møtene og på den tilgjengeligste måten du kan få det til. Vi må arbeide på vår frelse med frykt og beven, for i 1. Korinther 15 og vers 58, der står det derfor, mine elskede brødre, vær faste, urokkelige, alltid rike i Herrens gjerning, der dere vet at deres arbeid ikke er unyttig i Herren. Dere har sett arbeid som ikke er unyttig i Herren. At det har ingenting med judaisme, gjerningsreligion og svette under åket fra Sinai. Dette har med et frigjørende, at min lyst er å gjøre hans lov. Det er det som Jesus sier i salme, profetisk om Jesus i salme 40, at jeg kommer i bokrullen, er det med foreskrevet hva jeg skal gjøre? Han sier, jeg vet hva jeg skal gjøre, det står i bokrullen. Ja, det ble forferdelig å skulle gjøre alt det. Så sier han, det er min lyst å gjøre det. Det er min lyst. Og derfor så står det her, at det er han som virker i oss og ville det som er han til behag. Uten det så ble det treldom. Men når han virker gjennom forkynnelse, gjennom sin åndspåvirkning, gjennom sin fylde, virker det oss, så blir det ikke noe kjedelig byrde. Bruden og bryllupet,
Synet på hvem som bruden er, det henger sammen med hvilket syn vi har på Israel. Og hvem som er Guds Israel, og hvem som er det som Romerbrevet 11 sier at hele Israel skal bli frelst. Hvis det er det som den store delen av kristenheten tror, nå har de jo fått ny kristen ambassadør i Norge for den kristne ambassaden, Juliusen, en meget kjekk broder, men de har alle sammen i hvert fall et syn som jeg klarer ikke å være enig, og det har jeg jo lagt frem for dere mange ganger. Det at hele Israel blir frelst, det er hele Israel av Abrahams stjerneett. Det er Abrahams stjerneett. Og jeg har bare lyst til å understreke det enda en gang, at det er hele Israel av Abrahams stjerneett. Du vet, da Gud sier til Abraham, hør nå her, da Gud sier til Abraham, det må du få med deg, når Herren sier til Abraham i 1. Mosebok 12. kapittel, så sier han, Abraham, dra bort ifra ditt folk og fra ditt land og fra din fars hus, til det land som jeg skal vise deg. Ta din hustru Sara med, men ingen av de andre. Vi har jo vært inne på det før, ikke sant? Ingen av de andre. Ta din hustru Sara med. Så dro Abraham ut. Det er vi alle sammen enige. Så dro Abraham ut. Men dro han ut alene? Var det bare Sara han hadde med? Hvem hadde han med da? Han hadde med Lot, men det er ikke Lot jeg tenker på. Han hadde med seg deg og meg. For hele Abrahams slekt lå i Abrahams sed. Hele Abrahams slekt lå i hans lender. Det kan du finne i Hebreerbrevet 7. kapittel, hvor det står at selv Levi, som skulle ha tienden, måtte betale tiende, for Levi lå i Abrahams lend den gangen Abraham betalte tiende til Melkisedek, husker du? Derfor sier han at hele slekten lå i Abraham. Hele den utvalgte slekten lå skjult i Abraham. Så derfor kan du si, når Abraham dro ut fra Babylon, som var Ur i Kaldea, Mesopotamia, som er jo Babylon i det moderne språk, når Abraham dro ut derfra, så dro hele den utvalgte slekten ut, og har aldri siden vært i Babylon. De dro ut derfra, i Abraham er de utvalgt fra Babylon, forstår du? Og det er en veldig viktig ting å få med seg. Veldig ting å få med seg ut av Babel, fordi at hele slekten lå i Abraham. Men tilbake til dette med bruden, 2. Korinterbrev 11. Du vet som jeg sier når det gjelder Abraham, så vet jeg like godt alle sammen, at Abraham har to slekter. Det ene er sandslekten. Gud sa Abraham, nå kan du bare bøye huet rett ned, så ser du størsteparten av slekta di. Den ligger der i en jordisk sandslekt. Den ligger der, prøv å telle dem, du kan ikke telle dem. Så sier han, nå når du er ferdig med det og har blitt passet mismodig av å stirre ned i bakken, så kan du løfte dine øyne, så skal du se løfteslekten. Skal du se løfteslekten, for i Isak skal nevnes det en ætte, og denne ætten er Kristus. Jeg fatter ikke at ikke forkynnerne ser det. Jeg fatter ikke at de ikke kan se det, at Abraham har to slekter, en jordisk som er her på jorden, og skal oppfylle visse ting som kulisser i det store dramaet. Men selve stjerneslekten, det er de som oppfyller Abrahams løfter. For der står i Rombrevet 4 at løftet gjaldt helheten. Når han sa, jeg skal velsigne deg, jeg skal gjøre det tallrik, og jeg skal velsigne deg, ikke sant, og alt dette, så sier han, dette løftet gjaldt helheten. Gjelder det løftet alle Keturas barn og alle ismaelitene, og gjelder det alt? Nei, ikke sånn som det løftet som blir gitt til Abraham, det gjaldt. Derfor sier Hebreerbrevet at engler tar han seg ikke av, men Abrahams ett tar han seg av. Han tar seg av den etten som er utvalgt, og som er utvalgt i Kristus. I Kristus skal nevnes det en ett. Nå skal jeg ikke ta noe mer om det har vi vært inne på så mange ganger. Så er det bruden. 2. Korinterbrev 11, så sier Paulus, jeg tror lovet dere med en mann for å fremstille en ren jomfru for Kristus, men jeg frykter for at liksom slangen dåret Eva ved sin list, så skal dere dåres ved slangens list, bort fra den foldige troskap mot Jesus Kristus. Så her ser du at Paulus bringer inn et forhold. Han sier det som Adam og Eva. Men jeg frykter for, sier han, at det vil komme en forkynnelse som vil lokke Eva bort, som vil lokke med slangens liste, som vil lokkes bort også ifra Kristus Jesus. La meg si Adam, da Adam gifter seg, så gifter han seg med sitt eget kjød. Kjenner dere? Det er jo det som de sier, de som hevder at Israel er Jesu brud. Menigheten kan ikke være Jesu brud, for menigheten er hans legeme. Og Jesus er hodet, og menigheten er legeme, og man kan ikke gifte seg med sitt eget legeme.
Til det er det bare å si at det var nettopp det det første ekteskapet var. Det var en Gud som la ned et bilde hvor Adam gifta seg med noe som tilhørte. Det var jo bare tatt ut, som en liten gikk ved siden av ham. Men det var hans egen, derfor sier de to skal være ett kjød. De to skal være ett kjød. De skal være ett kjød, forstår du? Så sånn er det vi finner det. Og da sier Paulus i Efesbrev 5:32 at mannen før og varmer sin hustru og så videre og så videre, så sier han denne hemmelighet er stor. Jeg tenker her med på Kristus og menigheten. Det er ingen tvil i mitt hjerte om at det er menigheten som er bruden. Det er menigheten som er bruden. Så taler den altså om dette gune, dette hustru. Så sier det noen da at menigheten er kalt Jesu hustru. Menigheten er kalt Jesu hustru, og da kan det ikke være hans brud. For en brud kan ikke være hustru. Men det er ikke sant. Det er ikke sant. I Guds øyne så er det ikke sant. For hvis du tenker på det som står i Matteus 1:20, så kommer Gabriel til Josef. Da var Josef trolovet med Maria, sin trolovede, så Maria sin trolovede, så sier han, frykt ikke for å ta din hustru Maria til deg. Vi må ikke tenke på hustru, altså gune, vi må ikke tenke på det ordet, greske ordet gune, som om det gjelder vårt forhold til forlovede og hustru. Det er noe helt annet. Det er noe helt annet. Det var ikke sånn forlovelse som kom og gikk, men den som hadde tatt en forlovelse, den hadde trolovet seg. Og enda før de var gått til sengs sammen, så sier han, frykt ikke for å ta Maria, din hustru, til deg. Så du finner disse begge delene omtalt i Nytestamentet i forbindelse med Jesu brud, at den samtidig hans hustru. Det er jo det han sier. Ellers ville det jo være merkelig. Da måtte det jo være at Jesus på en måte, hva skal du si, driver hor. For før bryllupet så ligger han sammen med menigheten. Det er så liksom en mann før og varmer sin hustru. Før og varmer sin hustru. Således Kristus med menigheten. Ja, men burde han ikke ha ventet etter bryllupet i himmelen da? Nei, for det at dette bringes inn i to forskjellige, fra to forskjellige vinkler. På den ene siden sett så er hans hustru, for det at hun er bundet i denne troskapen, det er ikke noe som kan brytes. Troskapen mellom Jesus og hans menighet, det er ikke noe som kan brytes, at nå hever jeg forlovelsen. Det kan ikke du bryte, og det kan ikke han bryte. Hvis du tror du kan slå opp med Jesus, så tror du feil. Ja. Hvem kan skille oss fra Guds kjærlighet i Jesus Kristus? Ja, men så kan jo trengsel og angst og forfølgelse og hunger og fare og nakenhet og engler og krefter og det som nu er og det som kommer skal. Alt det kan jo prøve å skille oss, men han sier det er ingenting som kan bryte denne forlovelsen. En gang frelst, alltid frelst. Det er Bibelens klare budskap. Bibelens klare budskap. Så sånn er det. Så sier han der i det om lammets bryllup. La meg si det sånn, vi har vært inne på det før, at lammet har en brud, og når Gud ga Adam, når han ga Eva til Adam, så var det fordi at han måtte ha noe av sitt eget slag. Adam hadde just gitt navnet på alle dyrene, alle apekatter, alle slags skimpanser og gorillaer og alt mulig. Adam følte ikke han kunne gifte seg med noen av dem. Så når han ga navn, så hadde han ikke til en av dem sagt, du skal hete Ishi. For Ishi, det var det han sa når Eva stod der, og Gud sa, hva vil du kalle noe sånt nå? Så sa han, hun skal hete Ishi, for hun er tatt av Ish. I vår bibel så skal hun skal hete manninne, for hun er tatt av mann. Det er bare hunkjønnsformen av mannsnavnet, Ishi. Det er derfor du har det på engelsk, man, woman, ikke sant? Altså du har det i alle språk, så har du at det er bare en hundkjønnsform. Og sånn finner du i Salomos høysang for eksempel, så finner du at brudens navn, du vet hva brudgommens navn, det var Salomo. Salomo, og hva heter bruden? Hun heter Sulamit. Og Sulamit på hebraisk er hundkjønnsformen av Salomo. Du vet, de sier Shalomo og Shulamit. Ikke sant? Det er, hvis du går inn og studerer det hebraiske, så ser du at det er hundkjønnsformen av Salomo, som heter Shulamit. Derfor kan du si at når lammet skal gifte seg, så må den gifte seg med noe av sitt eget slag. Lammet kan ikke gifte seg med ulven, kan det? Så hvis man har ulvenatur, så er man altså ikke bruden. Lammets brud må ha lammets natur, ellers vil det ikke passe sammen. Derfor sier han, la dette sinn være i dere, som over i den Herre Jesus Kristus. Hvilket sinn
han som ikke skjelt igjen når han ble utskjelt. Og så sier han som ikke spottet han litt. Og så sier han medfølelse, kjærlighetens utsvarelse, barmhjertighet og så videre. Dette må være dere, for det er lammets natur, som er stumt for den som klipper det. Så når de kommer med saksa, kjip, kjip, så bare tider du helt stille på å klippe i vei, ikke sant? For du er lammets brud. Og det som da er lammet som klippes, det kunne jo protestere. Hvorfor skal du klippe meg? Det er jo mi ull. Den må du holde fingrene fra fatet. Den er vokst ut av min kropp. Har du tenkt å klippe den ulla for å holde deg varm, mens jeg blir gå her snauklippet og fryser? Men lammet er stum og sier bare, blir du varm, så kan jeg godt fryse. Det er sånn det er med lammets brud. Den må ha lammets natur. Ellers så passer den dårlig sammen der foran alter i himmelen, eller hva det måtte være. Hvorfor ikke bryllupet her? Hvorfor kan ikke bryllupet stå her? Nei, det kan ikke det. For han som vi skal gifte oss med, det er, vi må være like mann. Vi må være lik han. Så kan du si, ja, blir vi så veldig mye mer lik han når vi kommer opp der? Ja, vi blir faktisk en god del mer lik han. Jeg tror det er mange ting som... mange ting som ligger i forsoningen som først slår ut der. Vi har ikke sett den fulle dybde av forsoningen her, hvis vi tror det. Så må vi si som dronningen av Saba, det halve av Eifertal. Der er store deler av tildelingen av hans hellighet og forsoningens rekkevidde, som vi aldri kommer til å klare å leve inn i her, i fallets verden. Men vi får det der. Men en ting i hvert fall som kommer til å være helt forskjellig med deg, det er at du kommer til å få et oppstandelseslegeme. Så han med et oppstandelseslegeme kommer ikke til å gifte seg med deg med et skrøpelig legeme som er her, ikke sant? Han sier, dette vår jordiske hus, det nedbrytes. Så bryllupet kan ikke stå mellom oss og brudgommen før vi har fått del i dette oppstandelseslegeme i det himmelske, dette herlighetslegeme. Så det er der at like før bryllupet så ble vi iklett et oppstandelseslegeme med den sjekina glansen som det legeme skal ha av overføring av den herlighet som vi har tilegner oss gjennom livet sammen med Jesus og i frelsen selvsagt, så er det en hel masse ting om det. Jeg vil si det sånn, så det er like etter opprykkelsen. Det første som skjer etter opprykkelsen, det er tildelingen av lønnen. Da er det visst tildeles lønnen. Det er ved Kristi domstol. Ikke sant? Ja, er det noen som der ved Kristi domstol kommer og som ikke har bryllupsklenning? Alle sammen er ikledd Kristus og den herlighet som frelsen er. Det sier Paulus i 1. Korinther 3. kapittel, at ingen kan legge en annen grunnvoll enn den som er lagt, og grunnvollen er Kristus. Grunnvollen er Kristus. Det er det som er grunnlaget og frelsens fundament. Men så står det om noen på denne grunnvoll bygger, med tre og høy og strå, eller gull og sølv og kostelige stener, så kommer dagen ved Kristi domstol, sier han, der det skal testes om byggmaterialene er verdige til å bringes med oss inn i det himmelske. Eller om de bare brenner opp. Ikke sant? Det bare blir annihilert, eller så det bare forsvinner. Det er ingenting. Tre høye strå. Det er det som ruver mest. Det har den største kvantiteten, men det er altså den laveste kvaliteten. Så kommer vi derfor Kristi domstol, og så viser det seg at noen kommer til å gå inn i himmelen uten noe som har med gull og sølv og kostelige stener å gjøre, men selv skal de bli frelst, dog som gjennom vil. Dersom det verk som de har gjort ikke står prøven, så skal det brenne opp, men selv skal de bli frelst. For grunnvollen, den er lagt av evighetsholdbarhetsmateriale. Ingen kan rive dem ut av min hånd. Men bruden kommer ikke fra brandtomt at det bare lukter svidd av henne, for alt det hun fant på, alt det hun gjorde, det bare gikk opp i en røyk når vi står der. Men allikevel blir det mennesker som kommer inn i himmelen da, som ikke er brudesjeler, men som allikevel blir med som bryllupsgjester, og som blir med der oppe. Og her er det, bare for å gå litt fortere frem, så står det at det er en bryllupsnadvær, så sier han salig, sier 9. verset, salig skriv, sier han, skriv dette her, at salig er de som er innbudt til lammets bryllupsnadvær, og han sier til meg, dette er Guds sanne ord. Han sier, salig er de som er innbudt til lammets bryllupsnadvær. Er bruden innbudt? Bruden er ikke innbudt. Bruden er blant dem som innbyr. Det står jo i siste kapittel i Johannes åpenbaring, ånden og bruden sier kom. Bruden er ikke innbudt, det er hun er blant dem som innbyr. Men så er det vi leser her altså at det er en bryllupsnadvær
Og så er det at Jesus han taler om noen som skal være med der. Men nadvær er likevel ikke for hvem som helst. Bryllupsnadvær. Nå er ikke nadværen det samme som brødsbrydelsen, forstår du? Det er også en brødsbrydelse i himmelen, for Jesus sier at Herre, dere skal ikke ete, nyte av vintreets frukt, før jeg nyter den fullkommen i den himmelske faders rike. Så det er også en nadvær i den forstand som vi kaller nadvær, men ordet nadvær i Bibelen er ikke det samme som brødsbrydelse. Nattvær, det er kveldsmåltid. Det er det som på engelsk heter the supper, og det hadde disiplene seg imellom. De hadde et hellig måltid som ingen ufrelse fikk lov til å være med i. Der står de, du skal ikke ete sammen med dem. De skal ikke blandes inn i menighetens agape-måltid. Og det er det som Judas refser så ørene flagger, når han sier at disse, sier han, disse er skamflekkene ved deres agape-måltid. De er skamflekkene ved menighetens interne samfunnsmåltid, hvor den ene bror og den andre søster bringer sine ting inn til et måltid. Noen har med seg det, noen så deler de med hverandre, og så er det et hellig måltid. Det er ikke det i hukommelse av Golgata. Det er ikke nadværen som vi kaller, men det er agape-måltid, kjærlighetsmåltid. Så sier han, der er det at den ene sitter og drikker seg full, for han har med seg så mye vin, og deler ikke med andre. Har. Der demonstrerer de hvor rike de er, hvor flott mat de har med seg, hvor flott pålegg de har, og hvor utsøkt den vin de kan ta med seg. Så sier han, det er skam. Derfor sier han i 1. Korinther 11, at derfor overgir jeg dere det som Herren har overgitt meg, og så videre. Så taler han om hvordan det skal være, både i agape-måltid og i brødsbrytelsesmåltid. I himmelen skal vi altså være i et nattværsmåltid, og det er da kun for Guds folk. Sånn var det i første menighet. Det var ikke for skamflekkene. I himmelen er alle skamflekker ryddet ut. Det regner ikke for å være der. Det var just for noen dager en som kom og spurte meg, eller ringte meg og spurte om... Der står om han som var kommet inn i bryllupssalen og ikke hadde bryllupskledning på, han ble hevet på huet og beina ut igjen. Ut der, ut på utsida. Er det slik at noen kommer opp gjennom porten og inn i staden, gjennom de 12 portene i himmelen, og så når han først er kommet inn der, så kommer han på huet og beina ut igjen. Selvsagt er det ikke det. Det er ikke himmelen der oppe som noen ble hevet ut av, men det er himmelen her nede som er menigheten. I menigheten må det være en slik, en forkynnelse, at det avsløres et skarpt lys, sånn som Johannes sier, de var ikke av oss. De hadde ikke den kledningen som passet inn i sammenhengen. Og nå taler jeg ikke om ufrelste på møtene, men jeg taler om de som vil være med i menigheten, må tåle en belysning av sine bryllupsklær. Hvis det ikke det er, så vil det være en ånd som støter det onde ut ifra dere. Det er ikke det at du tar den bokstavlig talt i huet og bena ut med det, men det er en forkynnelse som tar stige mennesker og setter dem på den plassen som de skal være. Det er derfor Johannes sier, vi har salvelse av den hellige ånd. Vi har salvelse av den hellige ånd. Hva betyder det i den første meningen? Det betyder at når du har salvelse, så sier han, da forsvant de som ikke hørte hjemme blant oss. Det er salvelsen som gjør at de som ikke hører hjemme blant oss forsvinner. Hvis det ikke er salvelsen er det, så får du en menighet som er akkurat som folkets hus. Det er alt mulig som kommer der til. Men det er dette enhetsmåltida, som Jesus sier, det er der vi ved bryllupsbord, eller der ved lammets bryllupsnadvær. Ikke sant? Der skal vi da vandre i tro, ikke beskuelse. Der er det at, du kan si, mens vi her, er ett med han i ånden, men vi er ikke ett med han fysisk, så er vi der oppe ikke bare ett med han i ånden, men da har vi fått et legeme som gjør at vi er ett med han fysisk. Vi er på lik linje også på det planet, så det blir en full forening av menigheten. I 1. Korinther 6, vers 15-19, vet dere ikke at deres legemer er Kristi lemmer? Skal jeg da ta Kristi lemmer og gjøre dem til en skjøges lemmer langt derifra? Eller vet dere ikke at den som holder seg til skjøgen er et lege med henne? Det hadde jo vært et ord for Ekman. Den som holder seg til skjøgen er et lege med henne, for det er sagt de to skal være et kjød, men den som holder seg til Herren er en ånd med ham. Så er det jo de som holder seg til skjøgen er et lege med, men de som holder seg til Herren er et lege med ham, det står ikke det, er en ånd med ham. Det er først når vi kommer til himmelske at vi blir et lege med ham. Til fulle, forstår du? At vi utgjør det totale, store, himmelske legeme.
Fly hor, enhver synd som en menneske kan gjøre utenfor legeme, men den som driver hor synder mot sitt eget legeme, eller vet dere ikke at deres legeme er et tempel for den hellige ånd som bor i dere, og som dere har fra Gud, og at dere ikke hører dere selv til? Bruden, det er altså Guno, som er lammets hustru. Den samme engel som da i kapittel 17 viste Johannes den store skjøge, det er den samme, og den falske kirke, det er han som her viser Johannes for bruden. Og la meg si, hverken Israel eller skjøgen i Rom er Jesu brud. Skjøgen i Rom er ikke Jesu brud, og heller ikke Israel er Jesu brud. Men det er Guds menighet som er hans brud, ut fra den menigheten. Ja da. Jeg har lyst til å ta et annet eksempel i 1. Mosebok 41 og 45. Der er det vi møter Josef. Josef som gikk gjennom hele lidelseshistorien. Brødrene som var jødene. Det var jo Israels tolvstamme folk. Og de tar da sin bror, Josef. Det var jo alle hans brødre, bortsett fra Benjamin, da, som tok han og heiva ned i brønnen. Og solgte han. Solgte han for den samme sum som Jesus til egyptiske slaveoppkjøpere. Som var på gjennomfart, og sånn finner du at hele Josefs historie er jo et forbilde på Jesus. Og så er det når da brødrene forkastet Josef, som kom til dem med frelse, han kom til dem med brød, han kom fra faderhuset og møtte dem i Dotan, og hadde med seg ferske osteskiver og ferskt brød fra faderhuset, så tok de ikke imot ham, men de kastet han og forkastet han, han kom til sine egne, men hans egen tok ikke imot ham. Så havner han altså ut av deres nærhet, havner han jo da, og havner i Egypten, og der er det at han gifter seg med en hedensk hustru, og så får han navnet Sofnat Panea, som betyr verdens frelse. Der er det at han frelser altså verden på den tiden ved at han blir deres frelser, og så er det at han siden, forstår du, etter han har vært verdens frelser, så kommer han igjen andre gang til sitt eget folk og frelser dem, ikke sant? Og inviterer dem til å komme til Egypten og fylle opp kornsekkene og berger de 72 som da danner grunnstammen i Israels folk. Og sånn er det med Jesus. Han kom til sin egen, de tok ikke imot ham, så ventet han seg til verden, og der fikk han bruden. Det var der han fikk bruden. Men etter han har fått bruden, så vender han seg enda en gang til jødefolket, og de av Israel som er utvalgte, og så frelser han de som er uttatt av Herren, levningen av Israel, som skal bli frelst. Pris til Herren. Så det er mange ting man kunne si om det, og om Benjamin og den rolle han spilte. Men i Rombrevet 7 så står det den gifte kvinne, er ved loven bundet til mannen så lenge han lever, men når mannen er død, så er han løst ifra det lov som bandt henne til mannen. Ikke sant? Således sier han, er dere løst ifra loven for å høre en annen til. Vi har vært inne på det, og skal ikke ta noe mer tid på det, men høysangen taler om bruden og forhold mellom brud og brudgom, og jeg har skrevet ned her høysangen 5, vers 9-10. Hva er din elskede? Vekterne sier til bruden som løper rundt i gaten og har mistet synet av brudgommen, fordi hun sov for lenge, eller fordi hun foretak å sove fremfor å være sammen med ham. Hun sier jo til, da han banker på døra, så sier han, jeg vil gjerne komme inn til deg, min brud, min eiendom, min hår er full av nattens dråp, og alt dette her, ferske opplevelser, så må vi komme til bruden med. Så sier han, men kjære deg, altså, jeg vil heller sove, jeg har tatt av klærne, og tatt på meg pyjamasen, altså, jeg ligger til sengs, og det passer dårlig akkurat nå. Så gikk han. Men da hun skjønte at dette bare galt av sted, så er det hun får på seg i full fart igjen, klærne, og så løper hun gjennom gatene og sier, har dere sett noe til min elskede? Har dere sett noe til han? Jeg er syk av kjærlighet, hvor er han henne? Så sier de, hva er din elskede fremfor andre elskede? Er det noe spesielt med den religionen din? Er det spesielt med den menigheten din? Er det noe spesielt med den læren din? Kan du ikke ta, det er jo masse forskjellige lærere og menigheter, og det er jo masse forskjellige tilbud ut på markedet. Kan du ikke velge noe annet? Så sier hun, min elskede. Han er hvit og han er rød. Han er utmerket fremfor 10.000. Så det er jo utsagnet som bruden da gir. Utmerket fremfor 10.000. Hun er fullstendig hengiven. Hvem er hun som kommer opp fra ørken, støtter seg til sin elskede? Så her er det at bryllupsfesten med Jesus og hans brud, den er ikke beskrevet.
men der festen for alle de andre beskrevet. Men selve den intime festen for brud og brudgom, den ikke beskrevet. Men der den, at lammets bryllup kommet. Men bruden, den ytterligere beskrevet, hvis du ser i det 21. kapittel, så ser du der, i det 9. verset, så står der, kom så vil jeg vise deg, bruden, lammets hustru. Og han førte meg om den bort på et stort og høyt fjell, og viste meg den hellige stad Jerusalem, som sted er himmelen fra Gud, og den hadde Guds herlighet, og dens lys var som den kosteligste sten, som krystallpar er klar jaspis. Og den hadde en stor og høy mur, den hadde 12 porter på portene, 12 engler og innskrevet navnene på Israels barns 12 stammer, og mot øst og vest og nord og syd, og stadens mur hadde 12 grunnstener på dem navnene på lammets 12 apostler. Så her ser du bruden, den er nært forbundet med profetene fra det gamle testamentet, og nært forbundet med apostlene i nye testamentet. Den har den samme glansen som Jerusalem, og det er noe underbart med det som du ser der, for han sier det andre verset, og jeg så den hellige staden i Jerusalem stige ned av himmelen fra Gud, gjort i stand som en brud som er prydet for sin brudgom. Ser du det? Det er en brud som er prydet for sin brudgom, og så skriver han, hvordan skal jeg vise deg bruden, og så sammenligner han det med Jerusalem. Det er noe, hvordan vil så dette bryllupet bli? Her er bruden, der ser du en hel by med fra grunnvollen til toppstenen til portene og perlene og alt sammen, du ser hele byen. Hvis vi skulle ta tid til å beskrive Jerusalem, kanskje hva det gjør en annen gang. Men han ser og går rundt omkring og ser voldgravene, tindene, festningsverkene, alt som hører med til Jerusalem. Det er en interessant ting som er beskrevet i Bibelen, prosaisk og profetisk. Så hvordan er dette? Så sier han, nå skal jeg vise deg bruden, så har du bildet på henne der. Så kan du si at det sentrum av Jerusalem, hva er det for noe? Sentrum av Jerusalem, det var ikke huset Salomo bodde i. Sentrum av Jerusalem, det var tempelet. Det var der Gud bodde. Og det var delt i tre forskjellige deler. Og la meg bare si det sånn at hvordan skal selve bryllupsseremonien bli? Hvordan skal dette seremonien bli? Hvis du kan snakke om noen seremoni da. Hvis du skulle bruke fantasien litt, så kan vi si det kanskje slik at da tempelet var ferdig, så flytter Gud ned fra himmelen. Plutselig så kommer Gud ned. Og så anerkjenner han dette tempelet. Han sier jo, vi er Guds tempel. Guds menighet er Guds tempel. Guds menighet er Guds tempel. Og du og meg individuelt er også, som jeg leste her, vi er jo Guds tempel, Guds ånd bor i oss. Så hvordan skal da hans antagelse av bruden være? Jo, da han antok tabernaklet og tempelet og Jerusalem, da det var ferdig, så kommer han ned fra himmelen i en fenomenal utblåsning, eller hva skal jeg si, demonstrasjon av Guds herlighet. Han fylte det med herlighet, og så flyttet han inn i det. Og selv om du kan si hele tempelet var hellig, hele Jerusalem var hellig, så var det et spesielt sted som var på en måte et brudekammer, der Gud tok inn og bodde, og var sammen med, og gjorde seg til ett med. Det var arken. Arken inn i det aller helligste. Så kan det være, hvis du bruker fantasien, at bryllupsseremonien blir noe sånn, at hele byen er fylte, foregården er full av hans herlighet, det hellige er fullt av hans herlighet, men på en spesiell måte har han et utvalgt brud, som på en spesiell måte får en del i dette. Derfor sier han i verset 9, salig er de som er innbudt. Det ordet salig er det samme grunntekstord som velsignet. Det er oversatt av og til med salig og av og til velsignet. Velsignet, en engelsk vil si blessed are those, altså velsignet er de som har del i lammets bryllupsnadve. Så her har du altså Jesus, her har du bruden, her har du englenes mange millioner, de er ikke brudesjeler, men de er med i dette her. De er med i det, de er med i selve festen. Det ble en fenomenal fest med kanskje ja, hvor mange engler det er, det vet jeg ikke, kanskje 100 millioner engler. Det er englene som mange tusener, englene som myriader av engler. Og blant de som er der i bryllupsfesten, som ikke er brud, men som er med i festen, har du døperen Johannes. Johannes sier det selv, at han hører ikke til bruden. Han døde, Johannes døde før Golgata, før pinsens åndsutgjørelse. Og Jesus sier i Matteus 11, vers 11, sannelig sier dere, noen større enn døperen Johannes er ikke oppreist blant dem som er født av kvinner, men den minste i himmelens rike er større enn han. Den minste i himmelens rike er større enn han. Så er det at Johannes, han sier jo da når de spør han, er du Messias? Så sier han, det er han som er bruden, det er han som er brudgommen. Men brudgommens venn,
hører brudgommens røst og gleder seg storlig. Denne min glede er nå blitt fullkommen. Han sier, jeg identifiserer meg med gleden til de som hører når bruden får budskapet ifra brudgommen. Men han sier, jeg er ikke brudgommen, jeg er ikke bruden, og jeg er heller ikke brudgommen, jeg er ikke messias, og ikke er bruden, men jeg er brudgommens venn, som gleder seg storlig. Og han var da den største i det gamle testamentet, hvilket da forteller at ingen av de andre i det gamle testamentet heller da kan være en brudesjel. Og det er et ganske interessant tema. Men skal ikke de gammeltestamentlige troende, Abraham, Isak og Jakob og Enok og ta de hele sammen, Abel og Noah og Abraham, skal ikke de oppleve? Altså der har du profetene, patriarkene, fedrene, presteskapet, alle disse som er med, sangerne som var med og sang til Guds ære i tempelet i tusenvis og i tusenvis, alle menighetstjenere, alle tempeltjenere, alt det som var med, skal ikke de ha noe glede av sin tro? Jo, det er jo nettopp det vi leser her. Salig er de som er innbudt. Det er en enorm salighet. Salig er de som er innbudt til bryllupsnadværen. Det er ikke bruden, men de er med i bryllupsnadværen, og de kommer til å oppleve, som du har brunnet hans, det er en voldsom glede for han å se brud og brudgom. Denne min glede er nå blitt fullkomment. Og hva er gleden? Jesus sier, jeg så mennesker komme fra øst, vest og nord og syd og sitte i bords i himmelen med Abraham, Isak og Jakob. Mens rikets barn er kastet utenfor. Israel var jo rike, de er kastet utenfor, de er ikke til stede engang. Bare de utvalgte blant det. De som tror at hele Israel blir frelst, jeg kan ikke lese mye av Bibelen. Det er de utvalgte som er det. Bare ta et par vers til før vi sier amen. Om dette måltid, de skal sitte i bords. Esaias 25, vers 6-10. Og Herren, herskarens Gud, skal på dette fjell, dette er jo billedlig talt, og det er gitt oss i skyggebilder, skal på dette fjell gjøre et gjestebud for alle folk, et gjestebud med fete retter, et gjestebud med gammel vin, med fete magfulle retter, med klaret gammel vin. Og han skal på dette fjell tilintetgjøre det slør som omslører alle folkene, og det dekke som dekker alle hedningfolkene. Han skal oppsluke døden for evig. Dette taler altså om en fest som skal være når døden er oppslukt. Han skal oppsluke døden for evig, og Herren Israels Gud skal tørke gråten av alles ansikter, og sitt folks vannære skal han ta bort fra hele jorden, for Herren har talt. På den tid skal de si, se der er vår Gud, han som vi ventet skulle frelse oss. Dette er Herren som vi ventet på. La oss fryde og glede oss i hans frelse. For Herrens hånd skal hvile på dette fjellet. Her er det en beskrivelse etter mitt skjønn av denne bryllupsnadværen. Det er en beskrivelse av bryllupsnadværen. Det er nøye forbundet med de ting som finner sted når Jesus kommer. Tørker bort hver tåre, tar smertene borte, tar vannæren borte, og så videre. Sitter det bords der i det himmelske, og så videre. Og sangen som vi skal synge, hør Esaias 26, vers 1 og 2. På den dag skal denne sang synges i Judaland. En sterk by har vi, frelse setter han til mur og vern. Lat porten opp så et rettferdig folk kan gå inn, et folk som holder fast ved sin troskap. Han sier her i Lukas 22, vers 15 og 16, han sa til dem, jeg har hjertelig lengtet etter å ete dette påskelam med dere før jeg lider. For jeg sier dere, jeg skal aldri mer ete det før det er blitt fullkommen i Guds rike. Da taler han altså om et måltid som er fullkomment i Guds rike. Så sier han i Matteus 26, 29, men jeg sier det, fra nu av skal jeg ikke drikke av denne vintreets frukt før den dag jeg skal drikke den ny med dere i min faders rike. Vet du hva det første mirakel Jesus gjorde? Det var et mirakel med å forvandle vann til vin. Men alle må være enige med meg i den ting, at når Jesus gjør noe, så gjør han det til å bli noe bedre enn det var før. Er det ikke det? Det Jesus gjorde med deg er bedre enn det var med deg før. Hvilket betyr at vin er bedre enn vann. For hvis det hadde vært slik at han skulle gjøre et virkelig under, så hadde han forvandlet vin til vann for å vise at det kan gjøre til noe bedre. Dere har skjemt ut vannet ved å lave vin, men Jesus viser at vin er bedre enn vann. Og så sier han, heretter skal jeg ikke gjøre dette noen flere ganger før jeg nyter denne vinen fullkommen. Så hvis det er slik med bryllup i Kanaan, denne type vin, sier kirkeministeren, den har vi aldri drukket før. Han har drukket mye vin, sier han kanskje underforstått, men han har kanskje vært han var kjøkkenmester, da var det jo vant til vin, men han sier jo det at denne vin som du serverer, den er totalt ny. Aldri kjent den smaken før. Den er hverken fra Frankrike eller Spania, eller heller. Det er en vin jeg aldri har drukket før.
Forstår du? Du har gjemt den beste vin til nu. Og så sier Jesus, den vinen som skal drikke i himmelen, den er fullkommen. Da er det altså maks hva du kan få ut av ordet vin. Og nå snakker jeg ikke om noen fyllefest, for all del. Men det er, i himmelen så ble det et nytt brød. Han skal bryte brød. Jeg skal holde nadvær med dere der oppe i det himmelske. Nytt brød og ny vin. Brødet som han bryter, det er jo ordet. Er det noe nytt ord? Ja, der er, tror jeg, i det himmelske kommer det en ny bibel som forteller oss hvor han kommer til å undervise oss, ikke hvordan vi skal leve kristenlivet på denne jorda, for det er over. Han kommer til å undervise oss hvordan vi skal være konger og prester når vi skal styre over 10 byer og 5 byer, og vi skal være hans prester i en helt ny verden. Da trenger vi en ny instruksjon som ikke står i Bibelen. Og da kommer det en ny vin, samtidig som kommer det et nytt ord. En ny vin, hva betyr det? En ny åndsutgytelse som gjør oss i stand til å kunne utføre en tjeneste vi aldri noen gang har fått åndsdåp til å klare mens vi var her. Men da kommer en ny åndsutgytelse som i stand setter oss til å være der. Priser Herren. Ja da, så er det det han sier at dette er enden på Davids bønner. Det leser vi sist fra salme 72, vers 8 og vers 19-20, at dette er enden på Davids bønn. Det er den lovsangen om den festen og det som skal være i det himmelske. Takk for det, pris. La oss huske det en ting, at når Jesus bryter brødet, det er jo det som er det vi kaller nattverd, når han bryter brødet, så ga han det først brød, ikke sant? Og så ga han den vin etterpå. I den katolske kirke så gir de jo bare brød, og så drikker presten vin. Ja, han gjør jo det, og enkelt sett så drikker han en liten slurk vin for hver gjest som han gir brød. For hver som kommer hjem til alteret, så gir han den litt brød, en oblat, og så på slutten så kan de jo se så ymse ut da. Men la meg nå endelig si det, at når Jesus gir brød, så gir han alltid vin. Kan du ha det som minnevers? Når Jesus gir brød, gir han alltid vin. Hvis du kommer til noen kirke hvor du bare får de tørre brødskorpene og ikke noe vin, så er det ikke Jesus som har vært det. Hvis du kommer til en forkynner som bare gir brød og ikke vin, så er det ikke Jesus som har vært det. Det må være noe vin som setter litt fart i det, og som du får svelge det ned med, forstår du, som får fordøyelsen i gang. Ellers er det ikke Jesus som har vært det. Det er en hel masse som driver og fikler med ord og tukler med ord og dogma og setninger, men er Jesus det, så er det alltid en god, solid skvett vin etterpå. Amen.